Heia! Heia! Hvite snikehus er min beste venn og verste fiende. Sistnevnte fordi de blir så sykt skitten, og det blir såla også. Derfor, mine venner, har jeg funnet en genial løsning for å få dem hvite igjen. Og det eneste du trenger er en tannbørst og neglelakkfjerner. Vi kveller litt neglelakkfjerner oppi skåla. Og så finner vi frem tannbørsten, dypper den godt oppi her så den blir god og våt. Og deretter er det bare å begynne å skrubbe. Altså, det her er helt sykt. For et bunnsolid tips. Bare se på det her. De gikk fra å være skikkelig skitat til å bli helt hvite igjen.